Da bruker jeg ikke mikrofon nå, for det de som er lærere, vi er vant til å bruke stemmen. Og jeg håper alle sammen hører meg bak etter. Ja. I dag så stiller Størdal Folkehøgskole med en elev som har gått veldig lenge på kulturskolen. Faktisk så er Jannicke den eleven som har gått lengst på Størdal Folkehøgskole hele dagen. Og det er ganske lenge. 16-17 år. Stemmer ikke, Jannicke? Ja. Det er det. Jeg og Jannicke, vi startet ekteskapet vårt for 17 år siden. Ja, det... Det er jo også, men det er ikke ekteskap. Ja, da vet jeg ikke. Ja. Nei, vi har hatt det kjempeartig i de årene her. Det begynte med keyboard, tror jeg. Og fra å spille keyboard i ca. 12-13 år, så ville jeg Jannicke prøve noe annet. Og det har falt det naturlig å begynne med sang. Og da prøvde vi det. Og det har fungert veldig fint. Og vi er veldig takknemlige for å få komme hit da, og starte dagen i dag. Jeg skjønner at det var veldig trivelig i går kveld. Så vi skal starte dagen i dag med litt fine, mjuke sanger. Fremført av Jannicke. Og da starter vi med en veldig kjent sang fra Haugesundsgruppa Vamp. Og da skjønner vi at det er Tirnanoid og Jannicke Knudsen.